Ja. Dette er en direkte hilsen fra Tour de France til Team Raske Gutter. Jeg hører den spreder gjeng som trener sykling og løping og langrenn og hva som helst. Det viktigste er faktisk å ha det gøy. Jeg synes det er veldig viktig å drive med aktiv ferie og drive med trening. Hverdagstrimmen er den viktigste, men det å komme sammen, en gjeng med gutter, ha det gøy, trene litt, og så ta seg en god pils eller godt glass vin etterpå, det er bra. Stå på videre, så kanskje vi treffer dere, fordi at jeg er med i køllekammeratene. Vi er 20 kompiser. Det er ikke noe med kølle som du tenker på, men det har faktisk med innebandy. Men vi spiller innebandy, litt håndball, ute og sykler, egentlig stort sett ha det gøy. Sykkeltur til Skagen, sykkeltur i Toskana har vi hatt. Så ta dere en tur sammen, det kan jeg råde deg til.